har vanligvis ikke sånn, men jeg har litt tynn stemme. Så hvis jeg av og til tar litt på brukepause, så er det ikke stemmen er tynn i disse. Og gråbleke våre, som en av kjæresten sier, har jo også tid for de rustende halter. Historikerkollega Steinar Suppheim sa til meg i pausen tittelen på foredraget mitt. Fra haugiansk paternalisme til foreningsdemokrati. Men verden skal du klare å lande rett på den tiden du har fått til det. Det er et godt spørsmål, men det forteller jo også at jeg må selvfølgelig bare holde meg til å prøve å trekke noen linjer og prøve å påpeke noen spesielle spørsmål og påpeke noen momenter som kan være interessante for oss. Og jeg har arbeid jeg har ikke arbeidet mye med haugianismen, men jeg har arbeidet ganske mye med den moderne lepmannsrørsla, den som slår igjennom fra ca. 1840 og utover. Og da gir det seg litt selv også, fordi at det er en historie, en tradisjon som vi er selv veldig opptatt av, altså bedehuskulturen, indremisjonen, er selv opptatt av å understreke kontinuiteten fra Hans Nielsen og går fremover. Og det er absolutt på sin plass å se denne linja av kontinuitet. Du skal veldig gjerne ha et bilde her, og det kommer ganske snart. Det er så flott når det bare virker.